God morgen og velkommen til Drivhuset Founder Talks. I dag har vi med oss Patrick Skau, co-founder av Vajor og Saleable, som står bak en rekke selskaper og konsepter. Han gikk ut fra Høgskolen i Østfold som student for 3 år siden i 2017, og nå tilbake i gamle trakter. Hvordan det å være tilbake, Patrick? Vekker det gode minner? Det vekker ganske mange gode minner på puben, og ser jo det litt sånn gamle kjentfolk her også. Det jo alltid morsomt. Ja. Nå har jeg ikke vært her siden egentlig sluttet på skolen. Nei. Så det begynner å bli noen år tilbake. Jeg ser jo at det har skjedd veldig mye utvikling her. Så det jo et godt tegn på at også Fredrikstad i en utvikling. Ikke sant? Absolutt. Ja, og vi jo her litt for å prate om den reisen du har vært med på. Og vi har jo også fått med oss den siste tiden at du har vært både på TV2, hvor du har fortalt om hvordan småbarnsfamilier kan spare tusenvis av kroner og gjøre noen enkle grep. Og i fjor så ble du jo også kåret til 30, eller ledestjerner under 30 år, av D2. D2. Skal jeg ta den på nytt? Nei. Så kan ikke du egentlig, Patrick, bare starte med å fortelle litt om hva det du har vært med å etablere, så folk vet det? Ja, altså den reisen her har jo vært ganske lang. Vi har da først utviklet en tjeneste som heter Tuckify, som egentlig en abonnementstjeneste for barneklær. Så i stedet for at du kjøper de klærne du trenger, så abonnerer du heller på de, altså i form av leie da. Og siden den tiden så har vi egentlig brukt veldig mye tid på å forstå kunder og forstå hva det kunden egentlig ønsker. Fordi at med abonnement på barneklær, det veldig nytt, og det ikke helt folk som skjønner poeng i det. Og så det ikke at det kanskje råker alle kundegrupper som interessert til å gjøre det. Så derfor så har vi også utviklet tjenesten Vajor og Saleable, som en litt mer målrettet produkter da, inn til barnefamilier. Både for at de skal spare penger, men samtidig også at de skal få et annet valg. At du kan ta et valg som mer bærekraftig også. Ja. Samtidig så jo det at second hand, det egentlig det vi driver med nå, second hand barneklær. Det også at det inneholder også mye mindre kjemikalier i det, så det egentlig bare bra for barnet ditt at du bruker second hand klær. Ja. Ikke sant? Bra på mange måter, vil jeg si. Ja, bra på samfunnet, bra for lommeboka og bra for barnet ditt. Ikke sant? Det jo den hellige treen. Marianne Slagordet, det der. men altså, den bransjen, var det helt naturlig å gå inn i den for deg med en gang du startet, eller var det en vei dit også? Nei, altså, det var en vei dit også. For da jeg begynte på høyskolen her i Østfold, på innovasjon og prosjektledelse, så startet jeg også et firma som drev å utvikle en app innenfor delingsøkonomi, peer-to-peer marketplace, som var også at du kunne, i stedet for at du kjøpte ting, så kunne du heller leie deg naboen din eller noen andre da. Men i den reisen der, så begynte vi å forstå litt hva det kunden egentlig ønsker, hva det kunden faktisk tar et valg, og forretningsmodellen bak det, den ikke helt bærekraftig. For at du må ha et veldig stort volum, og du må ha et veldig tett på en veldig tett kundegruppe, og du må ha masse transaksjoner for at du helst skal kunne tjene penger på det. Ja. Så det var gjennom der også at vi begynte å utforske det med andre type produkter, og der kommer jo også barneklær, barneprodukter opp da, i en diskusjon, og så la jo egentlig den litt på is, reste litt rundt i Norge, Sverige, og så litt på andre type konsepter som var innenfor peer-to-peer marketplace. Riktig. Vi drev en stund på å prøve å slå oss sammen med dem, i stedet for at det skal være 3-4 forskjellige selskaper, både i Sverige og i Norge, som skal drive med å jobbe og kjempe for de samme kundene. Ikke sant? Så gikk vi litt til dem og sa at, vet du hva, det her er et case hvor vi slår sammen alle de selskapene her til ett felles selskap, som har de felles kundene. Og da blir vi såpass store nok at vi kunne tjene penger på det. Ja. Men det var ikke det vi interesserte. Det var mer interessert i å selge det. For at det så problemene med det. Riktig. Ja. Så, og da la vi det litt på is, og så begynte vi da med å tenke litt på hva annet vi skal gjøre. Og da gikk vi veldig inn i den forretningsmodell-biten. Hva er det slags mening er det den forretningsmodellen skal gi, og hvordan skal vi kunne tjene penger på det? Ja. Så da
var på en fest egentlig, jeg begynte å snakke litt om det med leie ut av barneklær, og var det en der som skulle bli pappa, og han var, ja, men det en veldig smart idé. Og så tygde vi litt på den, og da fant vi ut at, ok, her ligger det noe. Så da startet vi opp selskap. Startet vel i april 2018, tror jeg var. Så ja. Var vi i gang med utleie i oktober, november. Så det gikk veldig fort tid da, fra vi faktisk startet det til vi hadde produktet klart. Men på den veien så har jo ting endret seg ganske mye da. Ja, riktig. Men det er jo sånn man må gjøre i en startup også. Man forstår kundene bedre, man forstår markedet bedre. Du vet liksom hva... Jeg kan si at veldig mange startup gjør en feil, at de forelsker seg veldig i produktet sitt, og ikke å leve i en sånn liten egen boble. Ja. Du tenker liksom aldri ut over den boblen. Og da er det liksom, du blir støkt på et sted, og går også glipp av masse muligheter. Så vi har liksom prøvd å bevege oss utenfor den boblen. Ja. Men har du barn nå, Patrick? Nei, jeg har ikke noen barn. Hvordan har det liksom vært da å utvikle en tjeneste når du kanskje ikke er i målgruppen selv? Så det litt sånn at du må alltid sette kunden sine sko, da. Ja. Det liksom, du har jo, jeg har ikke noen barn, men jeg har jo foreldre som har barn, ikke sant? Ja. Faderen har jo begynt på en pytt igjen, så der er det jo 6 og 3 år. Så det har det jo vært sånn... Altså, de har jo kommet med veldig mye innspill, og så har jeg flere venner ingen som har barn, så det er liksom... Jeg har jo hatt noen rundt meg hele tiden. Ja. Så det har jo hjulpet en del, men så er det litt sånn... Du kan forstå veldig mye ut av å bare forstå kunden også. Mm. Så det er også det vi har jobbet veldig mye med. Ja. Så tipset er egentlig å jobbe veldig mot kundene dine uansett? Ja, altså... En av de feilene vi gjorde min første startupen, det var at vi ble for opphengt i produktet. Mm. Og vi glemte å selge produktet ut før det var lagd. Det var liksom, det ble aldri godt nok ferdig før vi pushet ut. Riktig. Men nå så valgte vi en litt annen approach. Vi lanserte det fortest mulig. Vi hadde mulighet. Mm. Det var liksom bare å slå opp en nettside, fikk med Helle Hansen på laget. Ja. Så den var jo også med en sånn prøvekantin, og da bare kjørte vi på, egentlig. Mm. Kult. Så nevnte du jo, Patrick, at du jobber med faren din. Ja. Hvordan fungerer det? Går det bra? Det går overraskende bra, faktisk. Ja. Vi har jo noen diskusjoner som var jo sånn, kanskje bedre å ta dem hjemme. Ja. Men vi har en god kjemi sammen, og vi tenker veldig mye likt. Så er vi ganske uenige av noen ting, så det er liksom, vi er liksom ikke på samme bølgelengde hele tiden, og det tror jeg ikke vi skal være heller. Nei. Det må liksom være noe som holder litt bremsene på, og motiverer hverandre, egentlig. Ja. Mm. Så det er fort gjort at man tar avgjørelser over kjøkkenbordet, og at man egentlig bare blir bare enig i alt, og det kan fort være at det blir, da blir det bare tull. Egentlig. Ja, for det vil jeg sette for meg, at når dere på en måte har det forholdet, så er det jo helt sikkert veldig enkelt å ta med seg diskusjonene hjem til middagen. Ja, det er... Klarer dere å skille det på noen måte? Det er veldig enkelt å gjøre det, og vi snakker jo i business hjemme også, når vi er på familiemiddager og litt sånn. Ja. Det er sånn, nå er jo damen til faderen, hun er liksom bare, ja, nå er det ikke noe snakk om noe jobb. Nå holder det munnen, liksom. Ja. Så ja, så det er liksom, vi har noen som bremser oss litt, da. Høres fornuftig ut. Hvor lang tid er det dere har brukt sånn omtrentlig på prosessen med utviklingen av tjenesten som den er i dag nå? Nei, altså nå har jo vi endret tjenesten sikkert 3-4 ganger siden vi startet. Så nyeste nå, vi startet jo Tøkkebøy som var en ren utleietjeneste. Så har vi delt opp til at vi har buyer, der du kan velge å leie eller kjøpe second hand. For det fant vi fort ut at mange er interessert i second hand, og problemene er at det finnes ikke noe god mulighet til å kjøpe second hand. Det er den største issue. Folk ønsker å ta et mye bedre valg, men problemet er at valgene, det er ikke noe godt nok alternativer. Nei. For det med spesielt med barneklær, det er at du trenger kanskje mer enn ett produkt. Du trenger kanskje 10-15.
Det ser vi også alle som handler av oss. Det er liksom, det er en gjennomsnitt, det er vel 10 items per ordre. Ja. Så det er jo veldig, veldig bra. Og problemet, det får du ikke gjort med både Thais eller Finn. Nei. For da må du kjøpe fra flere forskjellige kjøpere, mm. eller selgere da. Mm. Og det er jo et issue. Ja, så det løser vi. Ikke sant. Mm. Så, og et annet issue, det er at folk sliter med å bli kvitt barneklærne. Ja. For at det er liksom samme issue med den som skal kjøpe og selge, at du må jo matche dem opp. Så da starter vi plattformen Saleable, der kunden kan selge klærne til oss. Vi kjøper dem. Du får prisen, det er den prisen du får, og så sender du klærne til oss. Og da kan du velge å få utbetalt i gavekort, for eksempel fra Vajul, eller andre nettbutikker, eller så kan du få pengene på kontoen. Ja. Ja, men er det da også sånn at hvis jeg har masse klær som jeg skal selge, eller trenger å bli kvitt, kan jeg da legge det i en søppelsekk, komme, sende det til dere, og så sorterer dere det? Eller nei. Må jeg gjøre noe på forhånd? Vi har kvalitetskrav som du må holde deg til. Der er det sånn at du skal matche mellom kategori og merkevare, for det er ikke alt vi kjøper. Mm. For det er litt sånn, vi tar en risiko med det, og det skal jo også være ting som har gjenbruksverdi. Ja. Så er det at det skal ikke være flekker, det skal være nyvasket, det skal ikke være hull i dem. Så det er liksom, det skal være godt nok at folk kan kjøpe det. Ja, kjøp. Mm. Men det er en mye mer effektiv måte med å få produkter inn og få produkter ut igjen, for da vet vi at da har vi kvaliteten. Ja. Også det at folk er jo... Altså, den får jo mye dårlig betalt enn at de skulle solgt det selv. Det er liksom det at vi tar jobben for dem, og, og folk egentlig, de er jo ikke ute etter de siste kronene. Ja. De er bare ute etter å få noe for det, og de slipper å ta jobben. Virker det liksom som om barnefamilien, om dere har truffet barnefamiliens ønsker nå? Vi ser jo på tallene våre at vi har jo en rocket kundegruppe som har letet lenge etter en sånn type konsept. I forrige måned, så i august, så økte vel Saleable med en 200%. Såpass, ja. Så det var mye mer enn det vi hadde beregnet. Så vi har liksom kalkulert at vi skal ha en rundt sånn 40% vekst hver måned. Det er liksom ligger mellom 50-80% vekst. Så det. Ja, det var litt supert da. Ja. Har dere merket noe, kanskje, av konsekvensen med koronasituasjonen? At ja, og nei, tror jeg. Men jeg tror at folk egentlig har ventet på et sånt type konsept lenge. Og det er liksom... Jeg tror vi hadde hatt veksten uansett, egentlig. Ja. Men jeg tror vi også har jo kanskje merket det litt, i forhold til at folk gikk ikke så veldig mye ut, og det var liksom, kan du kjøpe second hand, så må du møte personer ofte, og så, så vi, du sender jo klærne til oss, og så tar vi og sender deg klærne ut igjen, så du har jo ikke den samhandlingen da. Mm. Riktig. Så jeg tror også at vi har jo også sett veldig mye i et utlandet når vi startet med der. Vi startet jo over nyåret med å bygge tjenestene om igjen. Da er vi liksom, vi har jo liksom noen konkurrenter i utlandet som driver med det, ikke bare med barn, altså jeg driver mest med voksne da. Ja. Som gjør det veldig, veldig bra. Den tyske Mombox som er vår største, som egentlig ser litt opp til da. Ja. Men det er liksom 200 millioner i euro i revenue, og de tjener penger. Ja. Det er fortjeneste. Ja, det er riktig. Ja. Ja. Det er, men det viser jo at 20 år, det er potensialet der, da. Ja, potensialet er der, og det er mye, mye penger i det. Second hand er jo det som kommer til å vokse. Jeg tror det er 21 ganger raskere enn fashion, enn altså vanlig retail-industri. Såpass. Så vi... Så det er jo en del med at vi er innenfor sirkulærøkonomi. Det er jo det som kommer til å vokse mest disse neste årene, og det er veldig stort fokus på det. Og vi ser jo det at det er flere bedrifter som har et mål om å bli 100% sirkulære. For har dere en skaleringsstrategi nå, eller? Vi har tatt en ganske rolig approach på det med skalering, for at vi ser jo at nå...
de siste årene da, så liksom, ja, nå skal vi skyrock ut og tape masse penger. Og det jo veldig få som i en scale-fase som faktisk tjener penger. Det jo veldig mye tap i starten. Ja. Så vi har tatt litt annen approach rundt det, for vi ser at med, det, med de volumene som vi kan få, og det vi faktisk tjener per item, så det at vi faktisk kan tjene penger på det. For da, vi tjener faktisk penger nå. Ikke ja. Sant? Ja, allerede. Ja. Så det, Gi en kort applaus for det, eller? Ja. Kort applaus der. For dere er bare i Norge nå? Bare i Norge nå. Vi jo også i dialog med andre investorer i utlandet. Venture Capital. Så når vi får på plass dem, og vi føler oss klare til at nå kan vi gå ut, så er vi klare. Og det er liksom ofte er det fort gjort at man tenker Sverige først. Og, men det liksom, vi må også tenke litt alternative land, som er litt sånn nærliggende det, den levemåten vi har også. For at hvis du går for eksempel til andre land som har litt annen klesstil, og så skal du matche det, så det er, liksom, det er litt annen kultur rundt det. Ikke sant. Så vi ser jo at det er jo litt sånn i de europeiske landene som vi kommer til å gå inn i. Ja. Men med litt større, befolkning da. Ja. Så kanskje så timer dere opp med afrikanske land, og så begynner barn her å gå i afrikanske klær. Ikke sant? Nå har dere liksom sett for dere noe land som dere ser veldig stort potensial i tiden fremover for deres bransje? Vi ser jo både på Sverige, Tyskland, Danmark, England, Finland. Altså det er jo i alle de europeiske landene stort sett som vi ser på. Så det er liksom, USA, det er spennende det også. Ja. Men det kreves jo litt å sette opp en sånn type setup der også. For vi har jo lager og handling og alt. Så vi må bygge en blueprint som vi kan bare kopiere til andre steder. Ja. Ja. For det er jo sånn, igjen, når du skal skalere ut, så er det viktig at du har testet det, og du vet at det fungerer, og du kan gjøre sånn og sånn og sånn, så er det satt opp, for du kan ikke begynne på nytt. Mhm. Og prøve å teste ut der. Du må vite at det fungerer. Ja, ikke sant? Men blir det da naturlig å se til de landene som er gode på sirkulær økonomi allerede? Ja, nå er jo Norge den landet som er ganske dårlig da, på det her. Så det gjør jo egentlig jobben egentlig litt enklere. For eksempel hvis du går til Sverige, Tyskland, så er det milevis fremover. For oss, Danmark har vært der lenge. Finland er jo ekstremt. Så jeg tror vi i Norge har litt å lære av, men jeg tror det kommer til å skje veldig mye i løpet av de neste årene. Mm. Er en, vi er en spennende utvikling. Absolutt. Hva vil du liksom si at, har du noen formening om hva du tror er nøkkelen til at dere klarte å pivotere det her til noe som nå i dag dere tjener penger på? Det er folka du har med deg. Vi har jo ansatt en veldig flink dame som også kommer fra Tyskland, som har kanskje litt annen approach enn det vi har, som har hjulpet oss veldig, veldig mye da. Som har litt annen synspunkt på ting, og det er helt viktig, det er veldig, veldig viktig da. For det er litt mye som jeg snakket om i sted, det er jo at du kommer fort igjen i din egen lille bobla, og så er du støkt. Ja. Ikke sant? Så det var egentlig når hun kom inn, så var det liksom da endringen begynte å starte. Ja. Mm. Hvor mange er dere i dag? Vi er tre stykker som er i faste team, og så har vi også flere mentorer bak, og advisor. Riktig. Ja. Hva slags mentorrolle er det som fylles hos dere? Er det inn mot type styre og strategi og sånt? Nei, altså, vi har jo advisor board innenfor retail, som egentlig er der vi må inn. Egentlig. Riktig. For at vi må jo se oss på som en varehandel. Ja. Altså e-commerce, vi må jo bli det. Ja. Så da er det naturlig for oss også å finne partnere som også er innenfor det. Altså, advisor. Riktig. Men ser dere behovet for at dere kommer til å trenge trenge investorkapital? Eller tenker dere nå at dere skal lere uten? Vi må ha investorkapital. Til å kunne gjøre det vi skal, og vi har en femårsplan som sier at nå skal vi hente de og de pengene innen den og den tid.
Så da er det naturlig for oss også å se etter investorer som er utenlands. For de har et helt annet approach på det med eskalering, forventninger, og det er ikke snakk om 4-5 millioner. De kommer kanskje gjerne inn med 10-15 millioner per. Så hvor mye snakker vi da i penger innen den femårsplanen deres? Nei, det er men det er sånn, utvikling koster, og vi skal jo ha folk, ansettelser koster jo. Ja. Men målet er at vi skal drifte veldig mye over bunnlinja, så det er derfor det er viktig for oss at vi også tjener penger. Ja. Stemmer. Da begynner vi liksom å nærme oss slutten her. Ja. Vi har et par spørsmål helt på slutten. Det ene er, har du noen tips til andre nysgjerrige gründere og entreprenører? Altså, det blir litt det som jeg snakket litt om her i stad. Altså, det er liksom å bare team opp med folk rundt deg. Finn det du vet, det du er god på, og finn folk som er gode på det du ikke er god på. Og at selv om du er veldig forelsket i produktet ditt, vær klar på å endre det. Altid. Det er liksom en startup er et selskap som alltid er i endring. Det er veldig viktig å være. Jeg har møtt noen som er beinfast på produktet sitt og nekter å endre det. Liksom. Men jeg ser jo at det, sjansen for å feile da, det er mye, mye større. Men det er det du lærer av også. Altså, hvis du feiler, så er det bare det er en god læring første gangen, men pass på at du ikke gjør den samme feilen neste gang. Ikke sant? Veldig gode tips, Patrick. Ja, absolutt. Vil du si, helt til slutt, vil du si at det å være gründer er noe for alle? Nei. Nei. Det er ikke det. Det er ikke for alle, og du bør være klar på at det er masse utfordringer med det. Du må ha mye motivasjon, og det å starte en bedrift, det tar 5 år før det er opp og går. Så du må ha tålmodighet og være klar på at du tjener ikke penger fra dagen. Nei. Riktig. Veldig bra. Det var det vi hadde for denne founder talken i drivhuset. Tusen takk for at jeg fikk bli med. Veldig hyggelig at du kunne komme, Patrick. Også, Patrick. Veldig hyggelig å ha deg her. Veldig trivelig å se deg igjen. Ja, ikke sant? Veldig hyggelig å se deg igjen. Supert. Da takker vi for oss for denne gang. Vi håper du som har sett på og hørt på har fått mye bra ut av det. Hvis du har lyst til å komme i kontakt med enten oss i Drivhuset eller med Patrick, så er det bare å kontakte oss gjennom Drivhusets nettsider eller sosiale medier. Så søk oss opp der og ta gjerne kontakt. Tusen takk for nå. Hei!